Den nyheten handler om energiproduksjon som fornybar energi og miljøvennlig for å dekke fremtidens behov. Vi vet energibehov øker globalt, trenger vi mer rene og billigere energiproduksjon. Internasjonale energibyrå sa at vi må investere 3 ganger mer i energiproduksjon enn tidligere. Det veldig kjent at Norge tjener gode inntekter fra olje- og gassproduksjon. I 2022-budsjett håper de at petroleuminntekter vil øke fra 1,84 milliarder kroner til 272 milliarder kroner i 2022. Men vi må legge mer vekt på alternativ